Når vi skriver hodestående, så er det viktig at vi prøver å få til å lage en trekant med hender og hodet, så vi så kan sette hendene sine på bakken først. Selvfølgelig på linje med hverandre. Så er det viktig at hodet danner toppen av trekanten, og da blir litt nærmere veggen. Og herifra, med strake bein, bare gå seg helt rolig inn. Og når Håkon kommer nære nok, så kan han begynne å presse med armene. Rolig opp med beina. Prøve å finne balansen. Og veggen her er kun for sikring.